Herbert bor sammen med bestefaren, og det har han tenkt å fortsette med. Det gjør jo ingenting at bestefaren ikke er så kjapp lenger, og at Herbert må hjelpe til litt nær enn før. Men kom barnevernet ikke enige? Som om ikke det var nok, så er det utrolig mye veps i eldsaler der Herbert bor. Og alle som har møtt en veps skjønner at det er både skummelt og plagsomt. Samtidig begynner folk i eldsaler å bli syke. De får røde øyne, høy feber og blir skikkelig bleike. Det er kanskje ikke så uvanlig. Men det er uvanlig at syke går ut om natten. Og det er enda mer uvanlig at syke oppfører seg truende. Og etterlater seg grusomme og blodige spor. Zombiefeber av Christina Olsson er første bok i en trilogi om mystiske ting som skjer i eldsaler. Du kan også lese Varulvens hemmelighet og Mumiens gåte.